Okay, back to game. Og alt ser ut til å virke. Jeg trenger en fiskestang. Men for å få en fiskestang, så må jeg antagelig ha en... Jeg må finne en edderkopp. Og edderkopper ville vi kunne finne på flatmark. Der var det en kanin, og der er det en hule, og der er det en hest, men ikke en edderkopp. Ok, og buen da, det buen har havnet på, helt på trynet, sånn. Ok, oh my, det er her den, dette, vet du hva dette er? Dette er dungeon-greier som jeg fant. Dette er dungeon-greier som jeg fant. Som jeg har en slags nedgang til her. Men her går ikke an å komme ned. Her hadde jeg en sånn over der, men det er ikke noe edderkopper her. Her, dette er skift. Dette er skift innland. Næri der er inngangen til ting. Man kan ikke gå her. Det er ikke sånn vi starter på en... Det ble jeg nervøs av. Det er ikke sånn vi starter på en telttur. Det var her den var, ja. Mm-hmm. Ok. Da vet vi det. Da tror jeg kanskje vi skal merke det med i hvert fall to sånne. Da har vi merket den, ferdig med det. Edderkopp, nei vel. Der er i hvert fall... Der er i hvert fall teltet. Og så må jeg se om jeg har noen ting som ikke skal være med lenger her, som jeg kan hive. Kan der nede være en edderkopp? Der nede kan det... Nei, det er jo... Usch! Det må være enden på visa, hadde jeg nær sagt. Nei. Jeg tror ikke jeg skal der nede heller. Dette er en telttur. Vi er fredelige turistforeningsfolk her. Men, nå skal vi se. Altså, her er... Ja, det var jo ikke lett å se de to faklene igjen. Det var så høyt gras. Hvor var den var henne, den hula da? Borte var den igjen, ja. Mm. Det er flott. Det har skjedd meg før. Når jeg skulle finne igjen en svære diger, her er han. Huleren er, han er litt foran der. Han er rett ut ifra der hvor teltet er. Men jeg tror faktisk det at vi skal vandre videre et stykke. Men vi skal hive ting først. Sånn var det bare. Ut forbi en kant. Kant. Så ikke vi går rett opp i det igjen. Kant her. For eksempel, skal vi si, den ut. Og den kan ikke hive ut. De der, må jeg ha de? Nei, jeg må ikke ha de. Ah ja, men det er god plass ennå. Det er god plass ennå. Men da har vi kastet en ting, og så skal... Den senga kommer til å ta plass, men ikke mye. Senga tar ikke så mye plass. Sånn. De fire dørtene, de er med. Hva er det jeg har? Kom igjen. Hva er det jeg skal ta, egentlig ta? Vent litt. Kanskje det går fortere hvis jeg tar de med saks. Synes de var sene. Ah! Og hva er det? Og det er den som jeg skal ta edderkoppen med det. Vent litt, sakser. Sånn, ja. Jeg kommer til å måtte lage en ny saks. Denne kommer til å bli utbrukt. Men vi må ha med teltduken når vi går videre. Og så må vi finne en vei fremover. Nå kan vi gå på denne veien foreløpig da. For vi har liksom ikke
ja, her skulle det vært trapper og greier også, altså det, jeg har forsømt meg veldig, jeg har ikke engang gjort ferdig veien her. Men vi skal jo ikke gjøre det når vi er på telttur. Det er ikke derfor vi har med spade, vi har med spade for å grave oss ned, hadde jeg sagt. Her er det bare å speide etter en edderkopp. Okay. Men vi skal ikke gjøre det. Her er mye. Her er mange sauer. Litt har jeg da tatt. Så er spørsmålet, hva vei skal vi nå gå? Vi skal gå en vei som gjør at vi kan finne veien tilbake igjen også. Sant? Og tilbake igjen, og det er, se her. Her tråkler vi oss inn gjennom. Men hva er egentlig rett frem her nå? Hvorfor har jeg snudd her? Skal vi ta med oss alle ting og gå opp på fjellet? Kan vi gjøre det? Skal jeg først se om det er en edderkopp nedi her? Men opp på fjellet er det ikke vann. Her har vi aldri vært. Det var han. Han kan bare få lov å være. Han er ikke edderkopp. Sånn. Hvis vi nå sier at, der har vi den. Hvis jeg nå går opp der på det fjellet, skal vi se, den, ja. Hva vei er det vi går da? Hvor er sola henne? Solen er borte, ja vel. Men vi skal finne ut det. Hvis vi går bort her, vil vi da finne veien tilbake igjen til veien. Hvis vi skulle ønske det, vi finner jo veien hjem igjen til slutt da. Så det er jo ingen grunn til å være så vanvittig feige når han er ute og er turistforeningsmedlem og skal reise. Og nå begynner da natten å falle på. Og han får bare falle så lenge det varer. Først skal vi se om det kanskje oppstår. I nattens mulderbra kan oppstå en edderkopp. Men hvorfor har jeg snudd den veien? Det var fordi jeg ikke ville ha. Jeg ville ikke ha veien opp på fjellet, selvfølgelig. Fordi at opp på fjellet, der går ikke an å lage vei, for du er avhengig av. Nå skal vi se. Denne natten her skal vi sove uten å sette opp telt. Dette blir sånn ute i under åpen himmel ting. Under stjernene, langt fra byens strev og mas. Og det var den veien jeg kom fra. Hvor var det jeg kom fra? Når du sover i den sengen, så blir alt snudd. Der nede er veien, tenker jeg. Oh no! Det er han alldeles ikke. Er det der nede nok veien vi skal videre her? Det vannet som er der, det er så lite at det kunne vi ikke ha fisket i uansett. Men vi kan gå denne veien her. På teltturen vår. Og så kan vi finne en teltplass som er såpass interessant at vi kan sette opp teltet igjen. Nå skal vi se. Skal vi se? Der! Aha! Det er øst. Hvis det er øst, så er det nord. Da går vi nordover. Ok, da vet vi det. Vi gikk nordover. Det betyr at sørover er sørover, og dette er nordover. Det nordover er det motsatte av sørover, som er bak oss. Her var
war er ganz gekühlter. Men, her nere er det jo da fiskemuligheter, for her er sumpen. Og det vil nok si at vi har klart å tumle oss allerede i dag to, eller var det tre nå kanskje? Dag to. Har vi klart å tumle oss ned til havet. Og ved havet har vi ingenting å gjøre, bortsett fra at det kan være noen ganske kule teltplasser. Se her du. Her ligger sumpen i all sin elendighet. Og det gula der borte, det fakler? Nei, det er nok blomster. Blomster det, Aril. Eller hvis ikke, så har vi vært her før. Men det er sånn at til og med utrente, altså vi er ikke utrente reisende, jeg har tross alt reist ganske mye her, men utrente teltliggere, altså campere, sånne som går med ryggsekk på ryggen som de har, her må jeg svømme over faktisk. Jeg håper virkelig at det ikke er kaldt her. Det føles litt kaldt, men jeg har på meg flis. Og flis hjelper godt, skal vi se. Her er altså, wow, ja, dette er da altså antagelig nordover. Dette er antagelig sånn noenlunde nordover det ble. Her er masse vann. Her kunne vi virkelig ha fisket. Vi er nødt til å finne en edderkopp. For alle som reiser på sånne turer hvor de sover i telt, de skal fiske. Nå skal vi se. Hvor her nå? Der lukter det teltplass, ja. Her lukter det teltplass. Ned ved vannet. Og ingen fakler, bare gulblomster, sant? Ja, ingen fakler. Her skal vi sette opp teltet vårt, og her skal vi bo en liten stund sammen med alle disse. Det er veldig, veldig mange sauer på denne turen. Her skal vi se. Og dørten skal vi ha, for det er dørten som vi bruker til å konstruere telt med. Hvordan skal teltet stå da? Sånn. Nei, det må ikke det. Det blir bredt dette teltet her. Jeg liker ikke alt det graset. Sånn. Og så er det den. Og den. Og så er det den. Sånn. Gjorde vi det. Og så gjorde vi det. Nei, sånn gjorde vi det ikke. Sånn. Kommer vi inni her nå. Ja, gjør du det. Ok, da gjør vi sånn, og så lager vi et telt litt bredere der. Og så går det ikke an å legge blokker på skrå, så vi må gjøre sånn. Og så må vi gjøre sånn. Den. Og så må det være bortover her. Sånn. Sånn og sånn. Skal vi se. Dette blir et storartet telt. Ingen skal få sagt noe annet. Og vi kan ha enda mer av det, fordi at ja, må ha det faktisk, så må det være lengre, litt lengre må det være. Dette teltet, så jeg må ha. Hvor er den henne, den? Der. Sånn og sånn. Sorry, dere ga bidra med byggematerialer. Det er ikke så ofte at sauer gjør det.
Siv. Nei, ikke der, sånn. Sju, der og der. Hei, du. Sånn, ja. Bort med seg. Nei. Vi må ha flere. Jeg må ha enda flere. Jeg må ha mye mer. Jeg har fått et digert telt har jeg lagt. Jeg tror jeg har lagt det større enn det var. Den sauen som ble redd og gikk sin vei. Sånn. Nå ble det et digert telt. Så her kan vi sove. Og så må vi bare utforske litt rundt forbi her. Og så må vi ha på... Sånn. Og så var det mer... Det var mer... Men vi kan ikke ha åpent bak der. Da kommer de inn der. Det er galt nok at det er åpent foran. Ja, ok. Mer byggematerialer, mer byggematerialer. Det kan komme, det ble et stort telt til slutt dette her. For nå ble det litt sånn digert, hele teltet. Sånn. Sånn, ja. Ja, vi kan faktisk ta... Der borte en haug med sauer. Vi kan faktisk trenge enda en aldri så liten ting. Det som er med dette er at om det nå skulle komme en creeper, så er det liksom ikke all verden. Ja, han kan ødelegge senga da. Men jeg har jo så vanvittig mye ull at det er jo ikke vanlig at han skulle lage senger her. Men det var faktisk ikke... Kan vi se? Nå skal vi gjøre noe spennende her. Nei, det skal vi ikke, for jeg har ikke med den. Den har jeg med. Krafsa har jeg med. Sånn, og så... Det er bare to. Men vi har mer enn to. Sånn, jeg må ha flere her, sånn. Det var bare to til det. Nei, jeg vil ha flere. Det var fryktelig vanskelig det var. Jeg har fremdeles bare to. Det er nå jeg fire. Det er vel det jeg trengte, er det ikke det da? Ja. Sånn. Se. Nå har vi et teltplass, og vi har en liten hage. Og den lille hagen, den må ha litt lys. Og så må jeg ha flere fakler. Her er vi da. Dette er på sett og vis en slags, det er jo ikke et fjell. Det kan ikke være et fjellvann, for vi har jo kommet ned igjen fra fjellet. Så dette er et lite, dette kan være en liten fjord. Dette kan være ved kysten. Og vi setter rundt litt sånn der fakler og greier og prøver å lure vekk mobsen. Det klarer vi nok ikke, men det går man å forsøke det, så kan vi, hvis vi ser en edderkopp, så går vi ut og tar den, og så springer vi hjem og sover. Men det blir ikke lett, for da blir det monsters nedbei her. Men det får du bare gjøre. For det går ikke an å klatre opp i trær og sove heller. Vi får se hvordan det går. Der er fint her, ute
når det natt. Og der, der var det en sau som døde. Der døde der en sau. Ja vel. Skal vi se om det kommer edderkopper. Nei, det ser ikke, det ser foreløpig dårlig ut. Skal vi se. Edderkopper, ingen edderkopper, bare en kjedelig zombie der Worte. Han. Kann man schieten auf Hans Sieden? Wir haben Infinite. Mit Pilen? Nein, ich sehe es sicher. Weil wir voraussetzen, dass das der mit. Skal wir sehen, ob du gar nicht so war, Herr Noah? Når han der borte. Det har vært interessant. Nå skal vi se. Ja, det gikk. Det var bare en sau. Det var ikke et monster. Sånn. Skal vi se. Så skal vi gå bort her og ta den andre så lille zombien. Sånn. Og så skal vi se oss om det noen edderkopper vi ikke så. No, det ser dårlig ut det. Men det et skelett. Det hadde vi heller ikke bruk for. Men hvis vi ser her, da kan det være edderkopper på denne siden her. Edderkopper er i hvert fall en helt ekte kub. Ingen creeper, ingen edderkopper. Ok. Da skal vi gå tilbake igjen til teltplassen med den lille hagen, og så skal vi ta og avslutte denne episoden. Og vel, det har ikke skjedd forferdelig mye ennå, men dette er da faktisk en telttur, og den kan jo føre til at vi kommer noe sted hen. Ok, ha det bra.